Marius, 90 minutter igjen, det var deilig. Ja, det var godt det. Det ble litt tungt etter hvert, men mye løping, spesielt første halvtimen. Så kjente det litt etter hvert, men det var godt å spille 90 minutter. Hvordan var det ute I regnværet? Nei, regnet påvirker det. Det deilig å spille regn egentlig, men nei takk. Men ja, litt kaotisk kamp kanskje, men det var... Ja, det sa jeg I hvert fall. Det virket som vi slet litt I starten når vi skulle spille 4-2-4. Vi kom litt bedre inn, men så andre gangen så la vi om til gode gamle. Hvordan synes du det var? Nei, man føler at det tryggere I den vante formasjonen. I 4-2-4 så fikk vi det bedre til etter hvert I første gang. I starten så var det veldig store avstander, og vi var litt uklart hvem som skulle gå I pressbord, og det ble, ja, vi ble spilt litt rundt til det. Så... Men det klart, man blir jo bedre jo mer man får spilt det, så ja. Og så det sånn at Paul han skal liksom ta frisparkene, der slipper ikke du til. Men du slapp det med skuddfoten rett etterpå. Ja, det fint at den av og til går I motstand her, så at vi får skutt litt da. Så det var lykketreft der, så det var fint der.